Hei på dere. Velkommen. Og takk for sist. I kveld så emnet vårt konflikter. Og når vi sier konflikt, så kan man tenke på at dette en arbeidsmarkedskonflikt, eller arveoppgjør, eller hva slags konflikter kan dette handle om. Ja, men da vil jeg starte med å si at det handler om de valg som vi ikke treffer. Og omvendt kan vi si, i hverdagen så treffer vi valg hele tiden. Jeg ute og kjører bil og gir på litt gass for å komme over før det blir rødt, eller jeg må bremse ned her. Der kommer en syklist, legger seg inn bak og kjører ut forbi. 1000 valg hele tiden. 2 ekstra poteter fordi lillegutten har en venn med hjem. Litt mer kaffe eller litt mindre kaffe. 3 skiver på brødskiva. Jeg går innom den snøkulen her og utenom der. Og de aller fleste valgene tenker vi ikke over. Vi bare gjør dem. Og det går bra. Men så her om dagen, og skal jeg komme en skrøne da. Og det inviterer i bursdag. Og plutselig står den der. Bløtkaka. Bløtkaka ut over alle grenser. Jeg må bare ha en kakebit, en stor. Og forresten, jeg må passe på. Jeg har jo bestemt meg for å ikke spise kake før jul. Herregud. Jeg skal ta. Nei, jeg skal ikke ta. Jo, jeg skal. Nei. Jeg vil, men vil ikke. Jeg sier nei, men egentlig vil jeg. Og så sitter jeg der. Alle de andre smasker og gafler inn, og jeg har ikke. Og jeg ser kaken der borte bli mindre og mindre, og jeg kjenner stresset øker. Jeg sitter med folk som jeg liker, og de snakker om viktige ting, men jeg hører egentlig bare bløtkake. Så det en som sier, jeg synes at mediene dekker Ukraina-konflikten overflatisk, ja, marsipanovertrekk. Jeg vet jeg kan løse denne konflikten. Det kake igjen. Og til slutt så må jeg springer bort og redder meg et kakestykke før fatet blir tomt. Og bort til bordet og setter meg, og så kan jeg kjenne skuldrene synker, pusten. At nå kan jeg lytte. Hva var det du sa, Svein? Ja, riktig. Det der, ja. Et øyeblikk siden, så var det liksom om at kaken og jeg, vi var bundet sammen, som et usynlig bånd. Det var som lenket kaken til meg, og jeg til kaken. Det var liksom når jeg så meg rundt i rommet, liksom en krum kikkert som bare viste den veien, så likegyldig hva jeg så på, så jeg kaken. Som hjørnekikkert var det. Og nå som jeg har kaken her, da det ro på, jeg hører hva Lise sier, og Petra og Svein og Tord og alle sammen. Ja, det fullstendig ro på. Men inntil at denne konflikten løst, så alle mine krefter bunner i dette. Et annet eksempel som kanskje ikke fullt så fjollet, det man kommer kjørende i ukjent terreng, og det kommer til et veikryss. På en stor, dugelig bil, 200 hester på motoren, og svære dekk og kjettinger, og masse sprit i tanken. Hvilken vei skal vi? Høyre eller venstre? Vet ikke, spør kartleseren. Vet ikke om vi skal høyre eller venstre. Det hjelper ikke, vi kommer ikke noen vei. Vi står der, av allting, alle krefter stagnerer. Vi vet vi skal være fremme om 1 time og 20 minutter, og tida går.
Det det som konflikt. Vi har et valg, vi må treffe et valg. Vi klarer ikke å treffe valget, og da blir alle krefter bundet inn i dette. Den store motoren, all dieselen på tanken, nye fine dekk, ingenting hjelper når man ikke vet å treffe valget. Ikke så lenge siden hørte jeg en si, ja, nå det jo bare 6 år til jeg skal gå på pensjon. Bare 6 år til jeg skal gå på pensjon. Altså, med andre ord, denne personen opplever ikke arbeidet som godt. En går på jobb hver dag, men ville helst være foruten. Står opp om morgenen og kjenner, nei, det var best å bli hjemme. Og så kommer seg av gårde. Endelig, nå det bare 6 dager til. 6 dager til hva? Til juleferien vel? Herregud, jeg trodde det var en ordre som skulle ut eller et eller annet. Juleferien, komme ut for en pause fra den jobben som man ikke orker. Det slike konflikter jeg tenker på. Vi står inne i konflikter hele tiden, mange av oss, som vi ikke mestrer. Jobben en ting. Mange står i det, også i et forhold som de ikke mestrer. Ja, han meg utro, men det han som eier huset. Gutten går på skolen og blir mobbet, men det langt til en annen skole, det går ikke. Da må han bare leve med denne gutten, leve med at han blir mobbet hver dag på skolen. Håper han overlever da, fordi vi klarer ikke å gjøre noe med det. Men kanskje var det noen muligheter man hadde. Han kunne velge å ha hjemmeskole. Herregud, hjemmeskole det ikke innenfor. Man kan flytte, ja, vi har akkurat kjøpt huset. Nei, det ikke noe valg da. Gutten må lite. Disse valgene det jeg tenker på, som fører til konflikt når valget ikke kan treffes. Så et spørsmål hvordan har vi kommet til at vi klarer å være i slik situasjon hvor vi ikke treffer valget? Jo, det vi opplært til, helt fra vi var bittesmå. Og en ting skal jeg dra fram som, dra fram skal jeg ikke gjøre, men jeg skal nevne det. En ting som alle kjenner, en ting som kjennes veldig uskyldig ut, veldig praktisk. Alle setter pris på den, med unntatt av noen, men og denne tingen som medvirkende til at vi gjør slik som vi gjør, en bleie. Lov å le nå da. En bleie. Den uskyldige tingen, hvordan kan den ødelegge et helt samfunn? Den som vant med håndverk, og litt sånn gamle ord, vet at en blei, det en kile det. Det en kork. Så en bleie, det sånn som man slår inn en plass hvor det kommer ut noe som ikke skal komme ut. Ungen får noe inn i munnen, og så kommer det noe ut bak som ikke så heldig. Vi slår i en bleie, problemet løst. Årsaken til problemet var hullet. Denne dingsen hadde et problem, nå det sjeldnere service på den. Det praktisk, nå kan mor være mer effektiv. Og selv om at på vei hjem fra barnehagen, ungen sitter bak, har bleie på, mor kan godt kjenne det, at noe går galt. Og likevel så vet hun at hun må passe på i trafikken og komme igjennom. Hun skal bort og hente søster fra rideskolen, og så skal hun innom butikken, og så skal hun rekke hjem, og så skal hun få begynt på middagsmaten, og så kan skifte bleie på lillebror. Men for lillebror så ser saken ganske annerledes ut. Lillebror sitter fastspent i barnesetet,
Og på et eller annet tidspunkt så kommer det en beskjed. En beskjed nedifra her, fra kroppen hans, som sier, lillebror, det er noe som må skje her. Og lillebror blir urolig, fordi at alle sånne vesener har noen innlærte programmer som gjør at nå er det tiden å bli kvitt noe. Men han er spent fast. Og begynner å komme noen lyder, og mor tuter og kjører på og hører ikke. Og kroppen sier, lillebror, må gjøre noe. Lillebror må bare si, dessverre, kan ikke hjelpe deg. Deg, kropp, kan ikke hjelpe deg. Og kroppen maser på og sier, lillebror, noe må skje. Kan ikke hjelpe deg. Og dette her er det satt i system. Og som tiden går, så vil kroppen holde mer og mer tilbake og ikke bringe sine meldinger. Og lillebror vil få et lettere liv ved at dette her, altså hele kroppen optimaliseres på den måten at disse beskjeder ikke lenger kommer fram, fordi de trengs ikke. De blir ikke brukt til noen ting likevel. Og sånn hender det at lillebror kommer på skolen, og der blir han bedt om å sitte stille. Og lillebrors kropp begynner å hoppe, fordi at nå har han sittet for lenge. Men kroppen vet, nytter ikke. Sånne kroppsfornemmelser blir ikke tatt imot, og skulle han hoppe litt for mye, så ser læreren stengt på den og sier, Per, nå må du sitte i ro, det er snart friminutt, da kan du sprelle. Eller, Sara, nå må du passe på skravla di. Rekk opp hånda hvis du skal si noen ting. Og så går det videre inn i universitet og i militær og i alle samfunnsinstitusjoner, så blir dette pleit til perfeksjonisme. Du holder kjeft til å bli spurt. Du blir stoppet ute på veien av politiet og vil begynne å forklare, så sier politimannen, jeg stiller spørsmål, og du svarer. Og så en dag så skjer det at kroppen ikke lenger helt virker som den skal. Det er et eller annet som har gått i knas. Og hva får man da for beskjed? Gå til legen. Gå til legen og spør hva som er galt. Ja, så går han til legen da og sier, du, jeg skriver ut her. Vær så god. Kom tilbake om 14 dager hvis ikke det hjelper. Så putter han inn en pille inn i munnen, og den pillen døyver et eller annet, og så humper det videre, inntil at en gang så kommer man til legen, og legen sier, nå er det videre til spesialist, og spesialisten sier, nå er det videre til sykehuset, og på sykehuset sier han, nå er det inn på operasjonsstuen, og så skjærer vi ut det som er feil, og hiver det bort og gir med deg. Så disse kroppsfornemmelsene, de er systematisk utoperert av vårt samfunn. Og det er de som vi skal finne tilbake til. Og bare for å vise et bilde på hvor tragisk dette på mange måter er, så kunne jeg tenke meg å vise dere et bilde som er helt vanlig å se i de norske gater, og som ingen reagerer på. Her er en mor ute og trimmer, og har selvfølgelig sitt barn med ute for frisk luft, og de har kvalitetstid sammen. Jeg vet ikke om dere kan se hvor glad mor ser ut. Den opplevelsen som mor har, den vellykketheten som hun gir uttrykk for her, den vet dere nå, vil jeg tro, at den formidler hun til barnet sitt. Dere kan se at barnet sitter, kan ikke se mor,
kan bare høre trampen i asfalten, liksom, men barnet mottar beskjeden telepatisk. Og den beskjeden som mor sender, ikke trivsel og glede akkurat. Det noe ganske annet. Her det, ja, til sammenligning, så kan vi finne et annet bilde her, utifra de usiviliserte, ute i bushen, og så legg merke til forskjellen. Kan dere kjenne forskjellen på å være det ene barnet, og så være det andre barnet? Dette med barn har jeg forresten skrevet en bok om, så hvis noen skulle interessere seg mer for det med å være barn, så har vi den. Og alle har fått et inntrykk av hva en konflikt er. En konflikt er et valg vi stilles overfor, og som vi ikke klarer å velge.